Hei, jeg heter Ole Henrik og er ambassadør for KLA. I dag har jeg en produktomtale til dere for KLA NC Quartz Grey. Om du har lyst til å lære mer om hansken, så er det bare å følge med videre. Der, ja. Hei, i dag har jeg en produktomtale på KLA NC Quartz Grey. Quartz Grey-modellen kommer med 4 mm quartz latex på et negativt kutt. Latexen har KLA-lisens, noe som vil si at du alltid vil få et produkt av høy kvalitet når du kjøper noe med KLA-lisens. Hansken kommer også med en wrapper thumb, noe som gir deg mer latex på ballen, og KLA Rough Zone nederst på hansken, som gir bedre holdbarhet. Bakhånda kommer i en boss latex med KLA logo. Og reima er en standard latex-reim som går en hel runde rundt med mulighet for personalisering. Dette kan du få på KLA sin nettside. Hansken kommer også med en pull-up, noe som gjør det lettere å få hansken på. Hanskene brukes av profesjonelle keepere som Helge Sandvik og Manchester United-keeper Johan Guadagno. Jeg tok med hansken ut i banen for å teste de, og det første jeg la merke til var virkelig hvor stramt og godt denne negativ cut hansken satt på hånda. Hansken sitter som støpt rundt hånda og ligger ikke igjen noe unødvendig rom inne i hansken. Det andre jeg la merke til var virkelig grepet i quartz latexen. Grepet er helt perfekt, og det holder lenge om du husker å vaske hanskene. Og når hanskene var nye, følte jeg kunne holde hvilke som helst skudd. Latexen er også veldig myk og demper mye av kraften i skuddet. En annen ting jeg la merke til i disse hanskene er at håndleddsinnsatsen er blitt lengre fra forrige modeller. Dette er bra, for nå sitter hansken bedre rundt håndleddet, og dette er særdeles viktig for meg, som er en keeper med smalere håndledd. Inni hansken finner du KLA sin antibakterielle mesh. Denne meshen er veldig komfortabel og god, og den har en unik egenskap til å fjerne bakterier, noe som forhindrer at hanskene lukter vondt, og det gjør at hanskene holder litt lengre. Og om du er en keeper som liker negativ kutt hansker, så bør du virkelig prøve ut KLA NC Quartz Grey. Alt i alt er hansken ekstremt bra, og du kan bruke den til enten trening eller kamphanske, uansett nivå. Hansken presterer absolutt til de grader, og det er ikke kvaliteten det står på. Og om du har lyst på et par for deg selv, så går du på keeperhansker.no. Takk for at du så på produktomtalen.